Og først, vi blir datter. Og nå kommer vi inn i den parten av Rombrand som er bare hoalir, og som for mitt personlige liv var en total brøyding. Det var hetta at først gjennom man år 2000, at det skilte hetta rattforskjørder av trygg utan lovverk. Og han börjar detta her brottet her i Rombrand kapitel 3, vers 21. Vi enda vi hesen at alle heimeren sikker for gode, at de ikke holdt være rattforskjørt av honom av lovverken. Du kan gjøre det du vil. Du har ikke lot i rattforskjørt. Men nu en valgsiktende setninger. Men nu utan lov rattvise Guds åpenbæra, hon vittnar av lovene og profeten og rattvise Guds vid trygg av Jesus Kristus. Og Paulus byrjar nu et brot rest av kapitel 3, kapitel 4 og vers 5, kapitel 5, rattvise av trygg. Vi brukar et året, jeg ble frelster. Ta, eller du frelster. Paulus brukar året rattvise i Rombrand. Hva moner nå av å være frelster og å være rattvise eller nega moner av her? Jeg kan si mer teknisk, men frelster, så sier jeg at frelster, nå har jeg gode til. Men rattvise et mer juridiskt, et lovarår, at einar rattdømter, rattviser at vera. Kvoi? Paulus sier, men nu utan lov rattvise Guds åpenbæra vi trygg. Og hatt et valgsikna brot han kommer inn av nå, hvordan en menneske som var dømt til at være utan god og utan vogn, utan rattvise Guds, kan få lot og i rattvise Guds vi trygg av Jesus. Og hatta det som resten av kapitel 3 handlar om, hva ui rattvise Guds og han sier mitt lande hetta at trobladje tja gode. Vi hetta, hvordan kan god være rattviser og rattvisgjera en syndare? Det gjør noen mening. Syndare må dømas, syndare må få sina straff. Og han sier hetta at vi trygg av Jesus som døye for syndenar, så kunne god være rattviser og rattvisgjera tann utrur av Jesus. Genialt, simpelthen. Kapitel 4. Her får han å tåse om at utgreina eller forklara hva henta rattvisen og han byrjar første parsten. Det finnes 8 versene til hesen at til vi trygg. Du var lot og i rattvise Guds vi trygg. Ikke av verskod. Han teker hetta døme mitt landa at han virkar, han arbeider, han eier for løn. Det ikke nøye. Til løn for arbeid. Men rattvise Guds først ikke av virka, til først av vi at trygg og ikke av verskod. Fra vers 9 til 12 henta sæla nå fyrir henne omskårene. Eller han fyrir henne omskårene vi. Så først han ikke vi at halta imiske ritualer, eller gjøre imiske ritualer, hun vi trygg, og ikke av ritualen. Fra vers 13 til 16, hun vi trygg, og ikke vi lov. Og resten av kapitel 4, hun vi trygg og lyfter Guds. Vi leser i 4:20 hetta at han, nå som Abraham, han iveist ikke og vantrygg lyfter Guds, men styrstna i trunnet og han gav god til dordene, og han var viser i at det som god hei lova, var han eisende mentor a gjera. Han troe og lyfte Guds og rattvise Guds fast
vi at sikva av han. Han sa lyfter. Han brukar et år her flere ferier som at tilrokna. Hetta at Middelan sier David såleis i vers 6, at såleis prysar som David har menneska salt som god tilroknar rattvis i utanvers, kan bruka det flere ferier at tilrokna. Og det betyr bare at her hetta at 2 + 2 er lik ved 4, det har vi Jesus døy for meg, trygg for Jesus, God ser meg, han tilroknar meg heilaja, rattvisa. Trygg for lyfte Guds, God tilroknar meg som rattvisa av vera. Han dømer meg at vera rattvisa. Enkelt forklara. Hatta var at få lot rattvisa Guds, og fyrre helt av kapittel 5 handlar så om hva rattvisa Guds, hva hon vissar for meg. Han sier mittlan hetta at rattvisa kjørt at trygg hava vi nu fri vi god. Vars det at du hever fri vi god om du hever ikke lot rattvisa kjansara. Her er ikke kvitt flagg og be om man sier ividgjøv med etla gå og god, du måste ikke flanja med etla. Du hever fri vi god. Og han kommer inn hetta eisne langt nirre. Trykten i hesun hetta at var vi vers 20, ta var vi ta vi var futjita satt vi god, vi deia sånne hans, skulle vi mengan meir etter at vi nu satt vera frelst vi lov i hans herra. Her er en frier, og her er en trygt, og i hesun at det finnes ikke lot og i rattvise gods, at god tilroknar til her, søgna rattvise, til du trust, du fri vi god, og da hans ledjast, trykker vi til hetta, at så skal mengan meira vera frelster vi honom nu. Så börjar Paulus en uppbrott, och vi och det hetta att han för att förklara och hur vi var och hur vi är nu. Och vi startar med just det här. Passion hetta att få lot i rattvise Guds. Och säger hetta att till var i Adam. För i Adam han syndaje och jöknen han har öll manna at den synda. Vi öll einare linje, vi identifisera vi Adam og synd hans her. Så kom hin sattne Adam, Kristus. Og vi trykk for han, for jeg lot rett hos hans her, så flyter du fra til fyrre Adam, og öllund tog skrample som han har vissar, og du brøyter identitet fullkomliga og flyter i ut han sattna Adam, Kristus. Du vær og i fyrre Adame, nu er du i sattna Adame. Du brøyter identitet, og du brøyter råd, du brøyter alt. Nytt grunntalega standa, nytt grunntalega veru i. Og her kommer man eisen inn og det som trubelagen til her og mer hetta at synden kom inn i heimen ved Adame og til trøttinga mykje av skilje hetta at synden ikke det som no ena for gjere eller hugsi eller sige. Det kan være en synd, men sjálv synden til råden til alt ønt som bor og i holdt i okkara som mennesker som vi har arva fra Adame og som vi var træl rundt og som stort i okkara løyve så langt vi var ut i fyrre Adame. Det var det herre i okkara. Synden som oi mer og fer med synda. Så det sier at du må gjerne fære kloster og som man sier, her kvart internet eller sjånvarp eller nekka som helst.
Trobladjer han av synden inne i tær, og hun kommer vi innom murarna. Og her som to først, her kommer synden vi til å si at du faktisk ikke skår det av fra han. Og mer og i okkon ikke godt, forteller han okkon her. Tog må vid, skilje henda sannleggan som er for inn i kapitel 6, at skulle vi få temmerhalt, skal synden missa temmerhalt i okkon, så må vi skilja hva vi jo i Kristus. Og at vi nå standa i Kristus ut i 17 Adam, og ikke ut i 4. Og ui tog nødja Adam, ui det 17 og Jesu Kristi, her sier han dette, at vi deg fra syndene. Vi døpt til Kristus, vi kapitel 6 nå, vi griven vi honom til deian, og vi reist opp fra henne deg, og vi ferdig til å leve et nytt liv. Vi samanvakse vi han. Gamla mennesker okkara krossfest. Og fyrir Jøkken kapitel 6, 9 til vers 14, og forklarar fyrir Jøkken hva vi Ikke hva du skal gjøre, eller hva du skal røyne av bliva. Hetta du. Og han sier såleis, vers 11, såleis skulle til rokna tykkun som deg fra syndene, men livande for god i Kristi Jesus. Hetta en avgjer, hetta nekka som skilje og fæti om innan høtte. Hetta at rokne med, vær og i Adame, bonden av syndene. Men nu jeg griven, deier og griven, og jeg står opp til nytt lov, det gamla menneska dett og krossfest. Jeg prøver ikke at han har synden. Jeg jo i Kristus. Gamle Herren, han som står til min liv, jeg prøver ikke at tjene henne langer. Så tjener alltid han jo amar. Ta bonden han heier, det avskåren, det bort. Rokne tykkon, som deg fra syndene og livande for god. Og så begynner han på dette her, en nytt bråd atter, og i som sama, til to vita, at lyga så kjøtt, for at vi løt vi vakna til vi færre sjong. Ja, synden her. Hon blev via tog, hon blev via hoksa, og røyne av fåkon at gjør til som vi ikke burde gjørst, og han spyr nekra spurningar her, eisen i hesten i bråten her, mitt land i vers 6, vers 8 i kapitel 6, hva skulle vi ta sia? Det er spurninger. Skulle vi halda fram med syndene, for nøyen kan være større? Minne enn så. Og så forklarer han om alt det som akkurat han sier. Vi deg fra syndene. Og dere dere som livande for Kristus. Vi skulle ikke halda fram med syndene. Nå. Sier vers 14. «Til synd skal ikke roa i tikkun, til jo ikke under lov, men under nøye.» Nå, hvis jeg ikke under lov, så kan jeg gjøre som jeg vil. Minne enn så. Skulle vi synda vi til vi ikke under lov, men under nøye? Det blir ikke til, sier han. Og så sier han dette, «Du ikke under lov, og til resten av denne bråten her.» Men det betyr ikke til at du er utan herradøm. Rattforskjørter skal råkna det som er livet for det gode, eller for Kristus. Og du kan bjøve deg selv om hånden som tjener. Du er ikke utan herra, men nå er så kommet inn og søker at du kan velge hva en herra du vil tjene. Da du varst i Adame, da var du nødt til å tjene hånden. Rattforskjørter seg er du i en støve hva du kan velge hva en herra du vil tjene. Og han minner deg av at tjene henne livande god. Til lønene synden djever deie. Færre tjene syndene, sier han.
Du først få løn for det. Men det er deg. For det er ikke brukt han nægget som helst. Det er null, og ikke vis. Men tjern du gode, så skal du få et evigt liv. Hatta verset blir øyelig ofte brukt evangelist, men nå er vi i Jesu parst. Vi er for å bo igjen her. Vi er blitt rettvisgjørt, og her til deg skriver han at lønnen synden gjever deg, men nøye gav Guds evet liv i Kristus Jesus, kjære, hatt til deg og rettvisgjørt der også. Og han sier vidt deg, velge hver tid vil jeg tjene syndene, og du først få løn, nekva løn, men til deg, etter at du får tjene til den nødja Herre, som er Kristus, og du skal få løn for det. Kapitel 6, fyrre helt, her fortsetter vi noen spørninger eisene, på samme måte, hva skulle vi ta sida, minne så, hva skulle vi ta sida, minne så. Og nå kommer han inn i forholdet mellom som den sikvand hever vi lovene. Og han enda kapitel 6 i Heson, så vi kjenner nok så vel, at jeg finner jo det i mine liv, jeg gjør jeg hette at det som jeg ikke vil, gjør jeg, men det som jeg vil, det gjør jeg ikke. Og han enda kapitlet og sier hette arma menneska mot. Hvordan så? Og kapittel 8 handlar om anda Guds, som bor i okker menneskjon, som er rettforskjørt vid trygg. Hvordan vet vi at halda okken til han få kraft til at livet til livet og er god til at lokkene livet. Honom lærer og dård, som elsker i bøtten hans herre. Så mange som lett være av andre gods, hese er jo bøtten gods. De finner jo ikke traldomsanda, så at det skulle øtta snøy, de finner anda sånne rattarens, og i honom råpa vid Abba fægir. Hvordan vi i andanon som bor i okkon, har fått kraft at liva et nytt liv. Og ikke etter syndene som var gamle i Herre okkara, men etter nødja som vi da finner vid sikv av Jesus Kristus. Kapitel 8 endar vi noen kjente versjon, og vi får takk at hei vi eiste til at tidligere som innganger til kapitel 9. Hver han sier hetta er at hver skal så skilje okker fra kærlega Kristusar. Og nyrståan er hendan at åndsje kan skilje okker fra kærlega Kristusar. Absolutt åndsje. Og så er det at åndsje går fingeren opp atter. Ja, Hvordan vi Israel. Hvis åndsje kan skilje okker fra kærlega Kristusar, hvor har Gud så vrek og Israel. Og her byrjar hatta brot i her kapitel 9, 20 og 11 som er torskilt og som legg diskusjoner om kanskje eisne, og som kanskje innehelder nek vers, som nevnte jeg byrjar vi at det er ikke versene som er ikke skilje i trobeleidjen, men i munne liv, men det er versene som er skilje som er trobeleidjen. Og vi bruker nekva tøye på 9-11, som er fullt av torskilt og versjon, og det er godt menka, men lad det ikke hette køva til andarja liv. Og lukka vel. Og her har vi skriva, og at det her, jeg kjenner av at rammen er krastet sin sammen. Det er det ikke om min telte, men kapitel 9, kan man tenke til det? Ja, det kan man da. Kapitel 9, her er det som nekvalta. Det handler om kapitel 9 og i tatoi, hvordan vi Israel vær,
kapitel 20, Israel vreka. Og nå vi altså, Paulus skriver til i Aschea trus etter Krist. Og så framtøyene, hvordan God skal, kapitel 11, hvordan God skal reise Israel oppåt ratter. Og hvordan man skiljer så kapitlene er avhengig nok snakke eisen av hvordan du skiljer, hva du hukser om endatøyene, og om at det kommer Kristusar, og om tusenar av rujtje, og tannparsten. Så hvordan du tolkar hans trutja kapitlene er eisen avhengig av tøy, hvordan du skiljer Israel, og hva plass i Israel hever i rai gods. Og så det hin sujan. Det som ikke akkurat så heva til hoksanna om Israel, som nek andre heva, men heva en Israel var utvalgt av folk gods, og nå det vreka. Nå alt bare et folk overse om du jød til heitninger. De hetla så til hetta at Anker spyr 18 kapitel 8 du sier at ikke kan skilja oss fra kærlega Kristus her. Hvordan først så forklare Israel? Fordi de avgjørst, man sier vreka er godt. Og hver i Paulus brukar kapitel 8 og ut fra tøy grundkjever hetta at God hever ikke vreka Israel som folk. Her var nekv i Israel som satt ved tro. Mittland av Paulus sier han, et sikve, og så teker han dømer ur Gamla testamentet Elias. Han helst seg for ensamadland. God sier, nei, her er en rikva folk som enda ikke har boksen i knø for Baal. Og at tog hever God ikke vreka Israel. God hever kanskje vreka Israel som tjov, men ikke som er folk. Her er nekt sikvandes i Israel. Og det grunnskje var ut fra kapitel 9, 20 og 11 hetta at God hever kanskje kortet fra seg som tjov, det er ikke hans utvalgt av tjov langer, men som folk har det samme rettende som to og og alle andre at venda seg til Kristus og få lot og rettvis i hans herre. Kapitel 9, her er et avhverst vers, og Paulus er en teologer av alle teologen, men han sier hetta at jeg har stora kvøl og hjertamunnen om brødmunnen om Israel. Og han sier her, jeg selv yngste jo å være bannluster fra Kristus, og hvis du leser hatta i Tøyingen Kjadal, så sender det så leies, tog at jeg kunne yngst at jeg selv var borsterigjen fra Kristi til beta for brødmunner, atter med munner etter holden. Han sier helt arvis, eller det stender arvis. Og hvis du leser era tøyinger og enskon og annan, så samsvarer han ikke bedre vidt det som Dahl skriver, til latter jeg skiljer i øtlefør. Det som han sier er hetta at om til at jeg var avkvetter Kristus, og sjølver får i av fortapelse, om det kunne være vidt til å bjerke med noen atterfedron, eller med noen brød, med noen skylmånen, så har jeg gjort det. Så står det sorg her ved hjertet min av at jeg har vreka Kristus. Hatta vil de gjørst hvis det er. Han tenker også at du er til Paulus. Det er ikke nek lettere bare brøtt dere komme eller akkurat år. Og i øtlen tøys man skriver og æren, brøtt lærerne løyd synder så løs at tar eisen vår inkludere i rettvise gods, hvilket lot jo øtlen tøy. Heldre enn at sjálfur er vært avkvett i Kristus, for at her kunne bli frelster, så bare brøtt lærerne løyd synder så at her blir frelster lykkevel, og han. Paulus brøtte ikke et komma, og i ødlund han 8 første kapitlen, 4 at Israelsfolk eisen kunne bli frelst. Heldur sier han, vil jeg selv fortapast.
måtte vi være trofast året Guds, og helder, som man brukar kapittel 20 på, hetta at kunngjøre evangeliet for folk som enn ikke har vendt seg til Kristus. Hvordan skulle det trykva og at anker som pratikar? Hvordan skulle det pratika og at anker som vi henter? Og så leis fortsetter han i kapittel 9 og 20 og 11. Og her er for ikke gjøre mer av de kapitlene. Her hadde torfer kapitler, men her er det i høveshet om tvei, som sagt, tvær balkar av folk. Ein helter hatt handla bare om Israel, det som det var, det som det er, og det som det færre være. Og til å si at det er at disse kapitlene passer ikke ordet til Rombrev. Rombrev skulle være fra kapittel 8, og så fortsetter kapittel 12. Og hver og i henne sier at kapittel 9, 20, 11 er attesvær til spurningen 18 kapittel 8, som sier at om ikke kan skilja oss fra kærlega Kristus, hvordan så i Israel? Så brukar han 20 kapitler at greia fra at heldre ikke teg skilt fra kærlega Kristus men de røyna for å lese sin egne rattvis, til de vil ikke bodja seg under rattvisnes med vidt sikv. Så kommer vi til kapittel 12, som nu i hesten her, så kommer det over, nu er læreren Leo, og nu kommer det over til det praktiske livet. Og så er det brøvene ofte oppbyggt, oftast oppbyggt, som det har det her, til et brot læra, og så liv. Læra, liv. Hette læreren, og ut fra henne, så livet vi. Og kapittel 12 byrjar jo eist vi hesten at I amene tikkun tøy. Og som en sier at da sender tøy, så man må spjøk fui. Og så man tøy. Men I amene tikkun tøy, kvui. Vi ødlom tøy som sagt framan undan. Hvordan tid var det borsteskilt fra gode. Hvordan vi trygg finner lot og rettvise gods. Hvordan det flotte fra Adam i Kristus. Hvordan ante gods som utekom bor, gjør det kraft av livet for han. Så amen jeg tykkon. Vi miskunn gods at det bærer fram likamtikkere som livande heila gode domnet offer. Hetta andalige godstyrskan tikkere. Nu kommer vi til en ganske vanlig groan månad at vi fer til arbeids og vi fer skolan. Så livande heilagt offer, og som en sier, at trobladjen vi en livande offer til at jeg kan hoppe av alt her nå. Og her er vi da. Det gjør vi mann av morgenen. Livande offer. Og han fer nu med tas som etter av Rombrev og noen jøgnen nekrar ganske vanlige gjerandes oppgaver eller gjerandes liv tas som ødel her. Og vi minnes til at han skriver til noen tryggvande som bor i Rom. Keisaren var der. Stått at han var at dette ble skrivet, nok kommer ned og frem med som tiltidgen for ønskap og for å være vemmeliger. Til disse mennesker skriver Paulus. Hvordan kunne tid som ganske vanlige mennesker men ta rettviskjørt av trygg liva et heilagt liv. Han sier med denne berteknikk i alt som hender alt. Og han kommer inn av vers 1, okra likam, og vers 2, okra sinne, vi er omskapt, så vi kunne røyna hva vilje Guds i gåa, domlige og fullkomna. Og han spurte meg her fyrir, og det stod til nok godt at ta som antallige ting vi gav av viner, og kanskje være sinter provokerende. Det spiller spurningar, tror jeg at vi stær okkom blind og i ting øyelig ofta.
Så til kunne røyna hva vilje Guds stender her. Han sier ikke godt, eller han sier, hvis vinneren, her stender så til kunne røyna, og ikke så til kunne vita. Hva vilje? Hette neka, og jeg vil trygg, velge at bære meg sjølvan framfor god, som er livand offer. Jeg velge ikke at bære meg alt som hender alt. Tog jeg trygve er god. Han fra vysa mer hva vilje hans er. Og jeg kan røyna hva han er. Jeg veit ikke. Hette nekka som vi trygv må tilågnast. Og til til andalja løyve, til kristna løyve, i botten og grunn, dette er at jeg trygg vi er god, og så må han vysa meg hva du til ena for enda vi. Vi byrjar i hesten her, at Paulus yngste kom til Rom, til gynke 4 år, og så kom han i landsjon. Vilje gods ikke alltid det som vi yngste, eller drøyme om, men da sier vi okon, ber dykon fram som et livande offer, så det kunne røyna hva vilje Guds vi tykker han liv. Og han kommer så inn av samkomlivet. Nå vi som sagt i daglige liven. Samkomlivet, det første, hva det da? At det her første 8 versen her cirka, tåsar om antallet nøygaver. Hvordan vet vi i samkomne skulle tjene hver nøyre om vi tar med gaven og god til giv i okken. Og god til giv i ødlån, ankra, møvlige flere antallet gaver. Ønskene finnes ikke alle, det trykker vi ikke. Men ødlån finnes ankra. Og han sier, i amene til kontoi, årsaker av ødlånesen her, tjene så gode og samkomne vi tar med gaven han givet til. Antallet i gaven han givet til. Han får ut om samkomvetsnar, ut av gøtna, ut av arbeidsplassene, ut i skolan, og han sier hetta, at vi i broverkærleggene hjertet i eime hver vi annan kappes om å vise hver øren heier, vi ikke flekk for ugenskap og tikkere, vi ikke lea, tætstykkene av henne i heilovo, sikne til som lytter tikkene etter det, og som lytter etter tikkene, sikne og banne ikke, og han byr okkom færa vi okkara kristendome, okkara kristne trygg, ut av gøtnar, og ut av arbeidsplassene, ut i løyve. Hvordan kom, hva det som Paulus skriver til? Rom. Taur og folk kom i ærasanne fra til Rom, og her var det samkomman ble stående. Og han sier, gjør nå at det fortsetter dette. Og kapitel 1, han enda vi her sånn, at vi er ute i samfunnet, her som vi der, og ber oss själva fram som gode livande offer. Grannarna färre ut av rotta, så färre vi ut av rotta. Vi tar lot i samfunnet. För att Kristus kan komma ut i grannarläge. En gång med oss spurte en fra talarstolen opp, ja, her har vi grannarläge at her negran akav av at du har det gode til. Det er gode spurninger, jeg spør, ja. Her mot grannarläge en negran akav av at jeg er godsbaden. Og til sier Paulus en pastor av liv i okkara som har finnet lot i rattvise gods. At vi får ut av gøtene, ut i samfunnet, ut i grannene, vet du. Kapitel 13, til måtvis iverveldene, og til at det her, han skriver til noen folk som levde i Rom, og han sier dette at hvert menneske har vært heimen ivervelden løyen som iver tog er. Og dette bruker han en tjej verser på at hos som iverveldene. At vi som borgere i en lande skulle lette oss under til iverveld som ene for til hun er sett av god.
EU-våldene setta gode, sier han. Og til sånn reisen er riktig spurningen, hvordan så vi teimene som avgodligere, eller teimene som imot det gode, beileies, skulle vi lette oss under og bare gjøre sånn til sida og ikke mer. Og det halte jeg ikke, og jeg kan tenke noen dømer, men prinsipielt så det lukket mye om det en blå eller reiskjøtt som sitter her i. Vi gjør okra skilter som borgare, om samt eller åsamt. Rattforskjørt av nøye gods, så gjør vi okra skilter som borgare, vi EU-veldene undergivet. Så enkelt det her, i utgangspunkten. Samtidig, ta det sagt, så gjør det en dømer i apostelsøvene, mitt annet hver og i apostlene vil sette fangsel og få vite dette at nå prøver de ikke på at kunngjøre Kristus. Og tar hitja EU-veldene og i egen og sier dette at det færer vi jo til vi loja Kristus mer enn tikkun. Så her en balansa. Her vi EU-velden i undergiven. Men samtidig så har vi denne hakri EU-veld. Og for den jørske EU-velden mot jord og gods, så har vi denne hakri makt, en hakri EU-veld som vi har lagt oss under, som vi viser troskap. Jesus sier en affær i evangeliet hetta at gjeve keisaren til som keisaren ser, og gode til som gode er. Og til i samband vi at der spyrir skulle vi leta skatt til keisaren. At det setter Jesus fast han. Og Jesus sier, gjemmer en dinar, gjemmer en pengas ikke, og det gjemmer en pengas ikke, og han spyr, hvers mynd av hans pengas ikke? Jo, keisarens. Gjev så keisaren til som keisaren ser, og vi tar hatt i hoa noen, det var her mynden av keisaren var av, og gode til som gode er. Hvers mynd at her? Vi skapt og i myndgods. Så tog jeg vi keisaren til som keisaren ser, tog mynden til hånden av pengastasjonen, men myndgods av okkon, og tog ber vi okkon sjálve framfor god. Og her balansen halt jeg, og tog hette av undergivna en ivevald, at det ikke spørsmål om vi samt eller åsamt. Vi gjør akkurat skilder som borgare etter dem og loven som ena for vi har gjort der. Men genga ter imot i året gods og vilja gods, så fylgja vi taimon. Og så det hetta, han enda kapitel 13 vi, at notten lojer og dævren vers 12, og dævren let okon til letje av versk myrskersins, og let okon ikke herkleie jøssens, og han endar i avleikanon, at det jøsten av avleikanon, vi tjener i samkomne, vi tjener i samfellanon, vi er i EU-velden undergiven, og vi liva og jøsten av avleikanon. Og jøsten av avleikanon, så får jeg tjene og bruke min liv for god. Og så kommer han inn i kapitel 14, som atter inn i samkomne for det meste, halvt i kjolver. Så jeg nå får han ta seg om de som i trunne, stersk og veik i trunne. Hvordan kan jeg tjene gode, hvor jeg som rettvis kjørter vid trygg. Og i samkommen gods, her kommer det imsa meningar om alt møvlet. Det alt fra, ja, you name it. Skal man ikke kåvaboksen, ikke kåvaboksen. Skal man ha lengt her eller stått her? Skal man ha høtten eller ikke ha høtten? Hvordan biografi eller ikke biografi?
og så vidare, og så vidare. Og her nekv som folk kunne ha imiska meningar om. Og til finnes så slag. Det skal faktisk være så leis. Vi har imiska oppfædaner, imiska meningar av noen tingon, til imiska fralse vi har. Og han brukar dette her, han lyste opp på den måten, at ein hever trygg at dette alt, men han vet ikke er det best orster. Det er tvær tryggvandi her, ein hever trygg, han kan dette alt, til fullstendig lukket vi under buffer til en salatblad, han etter, ikke problem. Så det ein som sier, jeg kan bare etter orster. Alt heter skreft i etter. Hvordan gjør vi ved Heimus i Paulus? Og jeg halte nok så av verst at det sender her er at henne vet ikke er det best orster. Hvor er det som sier at man kan bare etter hatta, alt hatt er skreft? Paulus identifiserer han som han veika og Jesu føren. Men han største i trunnet hur störst frals, jag kan äta kvar som helst. Nog så intressant. Men han säger detta, att det just nu är rättvisgärningarna och detta liva och i rättvisarna, så må vi inte döma på en annan och i ödlen hässon, tog är att hvordan kunne vi döma tjänaren till en öron. Och han ber oss vara vis i hässon, åttna döma på en annan, og åttana vi hadde avstøyt til 17. parstra kapitel 14, og vi i ødel hæson genga i fotospår om Kristus her. Hva er det til vi hadde avstøyt? Er til at fornærma onkran, altså det er at fornærma med midland innenfor, det passer ikke, men altså innenfor noen ting kan det være sin lagt å fornærma noen folk. Særlig hvis innenfor det kristne trunna, så er det nok snakk som blir fornærmet i kvart hvis onkel gjør og sier et eller annet. Er til vi at avstøyt, hette at du trakker av tattene av onkron. Det er det ikke avstøyt. Det er bare at du fornærmer onkron. Og kanskje det finnes også at vi kommer til å bruke for å bli fornærmet over til at simpelthen vi kommer til å bruke for at lære noen ting. Jeg vil avstøyt det alvorlige enn til hette at du først onkron er synda. Du fast onkran som helter at hatt det ratta. Så gjør han til, og så kommer du, og først han gjør helt annet. Og du er slåst, og du er sånn til fall. Og Paulus sier, let ikke trutt fralse ved at vi veika til fall. Han nevnte i øron brottene, i øron brøven eisene. Han sier det så leies, og i vers 23. Men han og ivast, etter han han domfelt. Så han gjør det ikke av trygg, alt og ikke av trygg, til sint. Og her er det simpelthen inne i samvisken tjokken sjølvån, at jeg kan ha trygg til å gjøre en rikve, og ha fralse og trygg til å gjøre det og til rett og godt, og en annen har trygg til å gjøre nek minne, og fralse til å gjøre minne. Og til jeg stekker vi må lære okra samviske, at ut fra året gods, hva er rett og hva er skreft, men vi må ikke si Paulus leie ein og i avstøyden, være ein til avstøyden, og få han å gjøre noe og imot sånne trygg. Så må vi helder tåse vi kommande og samførende og vysen ut fra året gods er at du kan skott, du hever løyve til ut fra året gods er at eta kjøtt. Og han veien venja og lære oss sjølve og hver annan opp til at liva etter året gods, og ikke tvinga okkara egna ned iver ein og enn ikke hever tatt trygg på det fralse som god nå ena for hever giv i okkon.
Kapitel 15 fortsätter i det samma, nok snakk. Og endar så vi her sættna helt, og nå får vi det gjevast her, endar vi her sånn, sættna helt hetta atlander som Paulus hever sjálve for sitt egna liv. Hetta kvoss jo i han hever sett sin jo i, jeg kunnkjer evangelium gods her som det ikke prater garen, og det kunne vi tøyte på at hetta han skriver hette her, at nå han lever, nå han vært i ødelen Asia. Ødelen Asia har hørt evangeliet. Og tog har vi jo, tog atle man til Rom nu. Her har vi ikke vært før. Og han minner det jo av standa sammen vissar i bøn, så det kan være vilja gods, og en dag kan sutja teg, og som sagt, han møtte dem om 4 år settene, og ta være om i kjeton. Vilja gods ikke det som alltid er godt at vi ikke kjenner vilja gods alltid. Jeg vet ikke hva mer bojar Guds nøye fjeller til sin javid. Og så det kapitel 16 som fotler av nøvnen og helsanen til en rikvig følge. Og vers 8. Jeg byr tikkun om å teka tikkun av føpe syster okkara som tjener samkomne i Kenkrea. Og det var helt i hette at det var mulig føpe som tog rombrevet visser ur Kenkrea. Det var havnabøyren i Korint. Og at hon tog brevet visser ur Korint og ivet til Rom. Det er ikke tikkun av henne som tjener samkomne her. Og han hälsar en rikviga människan för allt möjligt och möjligen det här som Paulus har mött i Asia och som har tidigt evangeliet vissar till Rom. Och tar vi i kapitel 8 så det hette att han skriver till sin älskare som i Rom är så läser vi i vers 5 hette att hälsa eisne samkomne i huset Herra. Det kunde se ut som at her nekvar samkommer, flere husa samkommer i Rom. Og tog skriver han til ødelen i Heilov som i Rom og ikke til samkommerna som i Rom. Det samler seg flere imenskene husen. Så det som den ene vil lese gjøre her. Og vi får lese vers 16 og nøkker vers ut, så enda vi tog hette. Han skriver så la Jesus, og amene tykken brøver, at det var egen etter taimon i volda tvøytrotten og avstøytene, tvørstur i måte lærerne som tid var lærst. Halde ting og borste fra taimon. Tog slik tjene ikke herre okkara Kristus, men sin egna bjutje, og ved søten åren og fakrare talo, dara til gjørst og hina einfalt. Og måtte god hjelpe okkon at brukt tog i rombraunen, og brukt tog i år i hans herra, så vi kommer at skilja og vita hva vi ratta læra ner, så vi vita hva i hesiere som læra og tverstur i måte lærerne som god til giv jokkon. Honon hinnon eina vysa gode ved dörden, vi Jesu Kristi, og i alder og atlar javer. Amen. Og i hese kommer vi framfyr til heila i god. Takka for ditt veldige råd. Hvordan du har opphugsa alt fra tøyren og måttene. Hvordan du har kunnet rettvis gjøre at han som er rettvis vær og tog være rettvis selv. Hvordan du i Vysa rai tøynon hever flott okkur fra Adam i ivrig Kristus og hvordan vi tar finne anda tøyna byggvo i okkur gå pape, hjelp okkur at rokna okkur som deg fra syndene og livande fyrt her at bjau okkur sjalve fram som tøyne tjanarer og ikkje tjanarer av syndene og hjelp okkur den ene det at få løn som evig. Og vi ber for samkommen her gå pape, hjelp okkon at lære år tøyt. Hjelp okkon gå pape at bruka tøy i året tøyne så vi skilja hva det vilje tøyne er. Og gjør okkon visdom og skil at
då och skina för det från här och för det från okkon och att tjäna här och utjokra egna bjudje. Tack för allt. I till någon heliga navne. Amen.